Ustabile folk. Brother, now I miss you. Still living in snow, but there is no love. Heard that you were slurping no more. You ain't funny, but I miss you. Det blir jo gøy selvfølgelig. 16. mai spesielt, og det blir i hvert fall nesten fullt hus, så vi gleder oss. Men du må si alle tre nå. Sarpsborg spiller mann-mann, og da vi nødt til å bevege oss opp der. Og da, når vi ikke gjør det, så blir det farlige situasjoner, og de må vi luke bort til andre.